Velkommen, Harry, til min berømte Rictusempra-utfordring. For å greie utfordringen må du finne sluttstjernen som befinner seg på toppen av tårnet. Prøv å komme deg frem så fort du kan. Hvis utfordringsklokken går ned til null før du har sluttstjernen, taper du utfordringen. Underveis kommer du til å finne utfordringsstjerner. Disse vil gi deg mer tid og høyere poengsum. Prøv å finne alle. Prøv å få tak i sluttstjernen med så mye tid igjen som mulig. Jo høyere poengsum du har når du finner sluttstjernen, desto flere huspoeng får du. Er du klar? Lykke til! Klar, ferdig, gå! Ildkrabber er noen ekle små skapninger som liker å sende ut flammer fra... Vel, sende flammer mot deg. Du kan slå dem ut ved å bruke Rictusempra. Etterpå kan du dytte dem rundt som du vil med Flipendo. Dette tyder på at hvis en ildkrabbe blir plassert på eller like ved symbolet, kommer noe bestemt til å skje, Harry. Prøv å skyve ildkrabben bort på trykkpunktet med Flipendo. Dette en oransje kjempesnegle. Unngå å komme nær dem og sporene deres. Sier at de slipper ut kanina brannsår. Stol på meg, Harry. Jeg vet hva jeg snakker om. Du kan slå dem ut med Rictusempra og bruke Flipendo til å dytte dem rundt. Gnomene en grådig gjeng. De prøver å stjele allsmartbønner og kvigenveltmiksturer. Med Flipendo kan du dytte dem så de faller på ryggen. Da mister de alt de har stjålet. Du kan også plukke opp gnomene og kaste dem. Kaster du dem i et gnomehull, blir de borte for godt. Dette et gnomehull. Det her gnomene kommer fra. Det også her de oppbevarer tyvegodset sitt. Kast gnomene ned i hullene for å bli kvitt dem for godt. Du kan ikke hoppe etter. Flipendo!
dem! Thank you.
Alohomora! Du har bestått Rictusempra-utfordringen. Tiden du ikke brukte blir nå din personlige rekord. Lageret er tomt, men du får komme tilbake senere. Jeg ved Rictusempra-utfordringen. Velkommen tilbake, Harry Potter. Nå til Rictusempra-utfordringen. Hvis du kan slå din egen personlige rekord, skal jeg gi deg flere huspoeng. Du klar? Lykke til! Klar, ferdig, gå! Ricusempra! Flipendo! Flipendo! Oh.
Hodora! Gratulerer, Harry Potter. Du har bestått Ricusempra-utfordringen. 50 poeng til Griffing. Du må gjerne fortsette å spille denne utfordringen, men du oppnår ikke flere huspoeng.